Komiteen har behandlet Venstre sitt forslag om å heve alkoholgrensen for øl som selges i dagligvareforretninger fra 4,7 til inntil 7 volumprosent. Venstre argumenterer i forslaget for at bryggerinæringen har endret seg siden Stortinget i 1992 vedtok å redusere grensen på det alkoholinnhold øl kunne ha for å selges sammen med melk og brød i butikk. Men selv om det den gang bare fantes 15 bryggerier i Norge, mens i dag finnes et stort mangfold av over 160 norske bryggerier, er det jo ikke slik at bryggeribransjen selv er spesielt interessert i Venstre sitt forslag. Snarere er det slik at Bryggeri- og drikkevareforeningen ikke støtter et slikt forslag og begrunner det både nærings- og alkoholpolitisk. Det er Fremskrittspartiet som støtter Venstre i denne saken. De andre partiene i komiteen er stort sett samstemte i hvorfor en ikke ønsker sterkere øl i norske dagligvarebutikker. For flertallet er det av avgjørende betydning i denne saken å skjele til den EØS-rettslige begrunnelse for at vi har fått beholde vinmonopolordningen i Norge av hensyn til folkehelsen. Vinmonopolordningen er i en særstilling i Europa, og dispensasjonsordningen er et unntak fra EUs regler om et fritt og ikke-diskriminerende marked. Det er grenser for hvor mye vi kan tillate oss av avvik fra reglene som gjelder for alle land, før EU trekker tilbake dispensasjonsordningen. Selv om Venstre og Frp tar forbehold om at deres forslag ikke utfordrer den særnorske avtalen om Vinmonopolet, er det også andre grunner til at flertallet ikke støtter forslaget. At Vinmonopolet har høy legitimitet hos det norske folk er viktig for vår alkoholpolitikk. Stortinget har de siste 2 årene behandlet flere saker som berører Vinmonopolets stilling, slik som anledning til å ha åpent flere salgsdager i året, og at det sikres et tilstrekkelig antall utsalg over hele landet med høy kvalitet. Vinmonopolet må ha et bredt spekter av produkter og tilstrekkelig salgsvolum. Ved å ta sterkøl ut av Vinmonopolets sortiment vil forretningsgrunnlaget kunne svekkes. Bryggeri- og drikkevareforeningen mener at konkurransen om plassering i hyllene vil bli langt hardere om det åpnes for salg av sterkøl i vanlig butikk, og at det er de små produsentene som har mest å tape. De er faktisk opptatt av å fremheve at Vinmonopolet er en dyktig distributør for ølprodusentene, og at Polet har langt bedre ølkompetanse enn dagligvarehandelen. I tillegg får småskalaprodusentene antagelig best nasjonal dekning gjennom Vinmonopolet og Polets svært tilgjengelige og gode nettbutikk. Vi som utgjør flertallet i denne saken har også lagt stor vekt på at det av hensyn til likebehandling av produkter ikke vil være anledning til å åpne opp for kun øl, men at en endring vil bety at alle alkoholholdige produkter opp til 7 volumprosent må kunne tillates for salg i dagligvare. Bryggeri- og drikkevareforeningen er opptatt av konkurranseforholdene også for øl i forhold til andre alkoholprodukter. De mener at sterkøl i butikk kan undergrave Vinmonopolet og åpne for vin i butikk, som vil også kunne forverre konkurransesituasjonen for norsk øl. Så er det nok slik at flere i Høyre mener forslaget til Venstre er et godt forslag. Til det er det 2 ting å si. For det første har Høyre inngått en samarbeidsavtale mellom regjeringspartiene og samarbeidspartiene, KrF og Venstre, om at hovedlinjene i norsk alkoholpolitikk ligger fast. Høyres stortingsgruppe mener at å tillate salg av sterkere alkoholvarer i butikk utfordrer hovedlinjene i alkoholpolitikken og støtter derfor ikke forslaget, selv om 2 av de 4 samarbeidspartiene mener noe annet. For det andre deler Høyres stortingsgruppe helseministerens syn på at en slik endring som Venstre ønsker vil kunne true begrunnelsen for at vi har fått beholde Vinmonopolordningen i Norge. Det ønsker ikke Høyre å utfordre. Vi mener Vinmonopolet slik det fremstår i dag klarer balansen godt mellom å være en kvalitetsleverandør av alkohol samtidig som det sørger for et ansvarlig salg av vin, brennevin og sterkøl. Med høye avgifter og streng kontroll er Vinmonopolet vårt viktigste alkoholpolitiske virkemiddel. Venstre sitt forslag får støtte hos Fremskrittspartiet, men ikke fra flertallet her i Stortinget, eller hos bryggeriene selv. Venstre har med forslaget tydeliggjort et øyeblikksbilde av hvor skillelinjene for tiden går, når det gjelder en mer liberal alkoholpolitikk, ikke bare helsepolitisk, men også næringspolitisk.